Halla. Yeah. Ok, let's go. Nå blir det kvelden. Det er et lite marked her i dag. Ser det ut som? Ikke legger noe spennende da, men... ja. Og den der var fin da. Jeg har lyst på den. Den var for dyr. Den kostet 600 kroner. Men jeg har lyst på den. Da var vi her igjen. Lidl. Neste stopp etter Lidl er amerikansk og britisk matbutikk. Og jeg så med en gang noe skikkelig ekkelt, bare... Dude, de har... Ew! What the fuck? Nei, takk. Kakemix, icing, Twinkies, pop-tart, så man kan ta en og en. Siden det smaker ekkelt da. Nam. Fromage. Wow. Kult. Nam. Hva fant du? Fant av ferske, ja. Hvilken is jeg trodde jeg kom til å få? Hva faen er det her? Unnskyld meg? Jeg fant en gøy ting til. Mais-iskrem. Wow. Hey, knees up, negada. Sit to the counter here, naked. Hey, whoa. So making a hunting exercise is the best exercise. I do that muscle mass or the wingspan is around about a meter. Negada, female, American, bald eagle. Okay, 9 of us in this valley for the birds, they need to go. Okay, ahora now. Okay, so we should be able to see our eagle. Wow. Okay, here's Wakan. Mire la altura de Wakan. Even higher is Porter's. Look very high. Taper. -11%. Yeah.